Jeg gjør litt nærmere av sporten. Det lov det nå. Det jo den forsvunne, en av de forsvunne sportene. Vi så nok mer alvorlig på dette enn andre på den tiden. Husk på at dette var jo før, vi snakket før snowboard og... Ja, det var noen monoski var populært. Det også borte. Significantly more than any of the other athletes. Fantastic flip landing in the cross position. He's having absolutely no problems with the cold or the stickiness of the course. This has been a fantastic routine. And a solid performance for Norway's Rune Christensen. Man skulle jo binde sammen dette, disse triksene da, til ulike ting. Så det kunne være at man startet for eksempel sånn, eller at man startet med energien opp, for eksempel. Så kunne du bruke stavene til forskjellige ting også, da. Det hadde jeg glemt. Hvis du skulle ta et trikk som heter windmill, så kunne du bruke stavene til å snurre med, sånn som dette her. Det beste trikset du kunne gjøre var på en måte stavsalte med dobbelt skru, da. Freestyle kom jo fordi at det var tidligere alpinister som syntes at alpin ble jævla kjedelig og jævlig seriøst. Og da var det partyfaktor, høy partyfaktor, damer i bakken og full musikk og ikke sant? Så kom jo dette inn i FIS, inn i skiforbundet. Da begynte det å bli alvor, ikke sant? Da blir det VM og så OL og ikke sant? Da blir det seriøst. Er det ballett på det? Gamle oppgulv fra 80-tallet. Det nydelig. Veldig mye gøyere navn ute på triksene. Legbreaker, windmill, skateboard turn, aksel, tiptail. Det var veldig mye morsomme triks. Det en merkelig sport. Man må jo bare innrømme det. Verden hadde jo ikke sett skikross. Verden hadde ikke sett slopestyle eller big jump. Det lå 10 år frem i tid. Så dette her var jo pionerer. De var jo pionerende.